Och grunden till det står nog I banan 4. Abderrahman Samba från Qatar är raskaste man I världen I år på den övelsen med 48-31 och han är bara 21 år. Och där har arrangören skönt att här har vi ett hopp om hemmaseger. Då inviterar vi regerande världsmästare, regerande olympisk mästare och så sölvvinnaren från Rio är här för att ge hjem. Chansen löses helt optimalt. Träffa från första häck och komma in I riktig rytm och hålla den så länge som överhuvudet möjligt och mannen I bana 4 Samba han öppnar upp voldsamt här och fejer förbi regerande världsmästare Niklas Bett och är upp hos Karen Clement kan detta hålla? Ja, nej och förbi Karen Clement efter 200 meter det må bli en dryg upplöpsside I motvind jag kan inte förstå någon av de kenyanska gutta är helt kört av Lasse. Karen Clement må bli stresset av dette her også. Gått voldsomt Samba, men nå det 120 meter igjen. Får vi se om han klarer å stå dette I motvinden. I så fall blir det en kanontid. Ingen respekt for sine mer meriterte motstandere. Og han holder til den siste hekken. Ja, dette et fantastisk løp. Utklasser verdens beste løpere I fjor og kommer inn på 48-45. Tiden ikke så fantastisk, men å sette disse gutta på plass på denne måten, det ganske så utrolig. Det var en brutal åpning. Og treffer klokkerent egentlig til og med den åttende hekken. Han river hekk nummer to ut av første sving. Og det ikke helt ideelt, men det tyder jo på at det går fort. Han kommer litt tett på den, så han har åpnet brutalt. Så det treffer bra. Og så, ja, til og med åttende, og så blir det litt stamping naturlig nok når han møter motvind inn på oppløpet. Men likevel så synes jeg Samba står distansen godt. Vinner med nesten sekund her. Kunne de der gutta på tribunen vist litt større entusiasme, kanskje? Ja, Clement virket tung og treg og ikke nærheten av toppform her. Og det samme gjelder jo Niklas Bett, som blir nummer 4 på 49-70. Mukeru helt ned på 50-61. Ja, Bett kommer jo tross alt litt tilbake her og står distansen sånn noenlunde etter en svak åpning. Minner om at Karsten Warholm gjorde 48-49 da han satte norsk rekord under OL I Rio. Han har forbedret seg inndørs på 400 meter flatt I vinter og gjort 45-96. Det ingen grunn til å bli skremt av de bak Samba her I hvert fall. Nei, Samba hadde et flott driv og enorm sånn vilje I løpinga si I dag. Og teknisk også helt greit gjennomført. Men resten av gutta her, dem tror jeg fikk noe tenkt på nå. Vet ikke når vi får se Warholm. Utendørs for første gang I år. Han skal I hvert fall være med på Bislett der han møter blant annet olympisk mester Karen Clement, så blir det med to her på 49-40. Han må nok løpe fortere enn det. For å